Hjertelig velkommen til Radio Nordre Media. Og tilbake til filmklubben, som har en relativt lang strik nå på, det er noen måneder strik nå med kontinuerlig filmklubben på mandager. Okay. Så det er ganske nice. Det begynner å bli solid. Og med meg her i dag så har jeg Frank, som dere har hørt litt av tidligere. Med, altså han som er i D&D-gruppa mi og har en veldig, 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 veldig stor filmsamling. Ja. Og i dag så har han med seg deler av den filmsamlingen på et bitt litt ark. Ja, vi har kjørt analog i dag. Ja, en analog lista der altså. Ja. Det, du har faktisk den første analog lista i filmklubben. Yay! Gratulerer med det. Det er fordi jeg er så gammel, vet du. Jeg tenkte å sende en fax, men jeg tenkte det var kanskje litt veldig drøyt. Ja, sende fax, ja. Ja. Det er et sånn, jeg, sånn, funker fax enda, liksom? Jeg håper ikke det. Jeg husker at det var en tjeneste som på en måte sluttet den. Jeg husker at når jeg jobbet i trykkeri, så var, og det begynner å bli noen år siden allerede det, liksom. Da var jeg liksom nesten daglig, så fjernet jeg faksnummeret fra gamle visitkort. Ja, ikke sant. Fordi de skulle ikke ha den informasjonen på det lenger. Nei, det var en greie i sin tid. Heldigvis, forhåpentligvis, så er det borte. Ja, hvordan var det med spam-mail der da, liksom? Var det bare... Først at det fantes. Spam-faks. Ja, ja, ja. Mhm. Jeg har ikke vært så mye erfaring med fax, men vi hadde jo fax der jeg jobbet før. Kom det bare masse drit ut fra den plutselig? Nei, det var ikke mye, det var det ikke. Men plutselig en måte, ikke sant? Så kunne du komme på jobb, og så finner du plutselig at det ligger fire ark der, og så er det en sånn her sort-hvitt print av en eller annen løk som prøver å selge den, og blende gardin, eller kaffe, eller en eller annen tjeneste av noe slag. Da sender du din faktura tilbake. Der står liksom det de må betale for papirene og blekket. Ja, hadde bare vært så vel. Dette var i hinne dager, vet du. Det funket ikke helt sånn. Ja. Eller så tar de og sender liksom et bilde som har veldig mye informasjon, som de må bruke veldig mye blekk på. For... Det går jo, du kan jo sende en svart side. Denne episoden er helt perfekt. Men liksom, jeg bare kjente at jeg ble så sykt frustrert på den der butikken satte da. Siden da skulle jeg gjøre en testprint av... Og det var liksom en print full i farger med veldig, veldig mye cyan i seg liksom. Så den tømte jo patronen for cyan. Eller blå, for de som ikke er vant med smykk. Smykk? Ja. Og jeg bare kjente at jeg ble så irritert. Og da måtte han jo kjøpe liksom en ny pakning. Fordi du kunne ikke kjøpe de enkeltvis. Du måtte kjøpe de samlet. Og til slutt så kjøpte han heller en ny printer. Og da er jeg svært ut, siden da slapp han å tenke på smykk. Ja. Og jeg ble så irritert over at du kunne teste liksom bare med, siden den skulle jo bare teste om han skulle printe. Da kunne du teste at vi bare skrev OK eller et eller annet sånt på terken. Ja, ja. Men nei da. Nei da. Men nå sporer vi helt av her. Ja. Du har med deg filmanbefalinger. Ja. Og da pleier jeg ofte å spørre om det er noen tanker bak filmen du har tatt med deg. Om du har liksom en kategori her, eller et eller annet sånn overordnet tema, eller noe som helst sånt. Eller om du bare... Ja, sånn bittelitt. Jeg har jo fire bolker her. Ja. Så spoiler alert, det kommer fire episoder. Ja, yay! Så hver bolk er... Jeg begynte... Nå er det jo en stund siden du inviterte meg, så jeg begynte liksom å se på den lista du hadde. Og så tenkte jeg, hvorfor ikke den filmen her? Hvorfor ikke den her? Og så begynte jeg å lage en liste. Mm. Og så gikk det jo 2-3 uker. Og så fikk jeg en påminnelse. Ja. Og så var jeg og kikket på lista igjen, og da var det et par av de filmene jeg hadde tenkt på, hvorfor ligger ikke de her? De hadde plutselig dukket opp. Ja. Blant annet John Wick. Den lå ikke der første gang, for eksempel. Så da måtte jeg gjøre om lista mi. Ja. Så nå har jeg funnet 4x5. Den første bolken, den vi tar nå, er det som må være noen av mine
egne all time favorites. Ja. Så liksom, dette good stuff for meg. Ja, dette gull rekord til Frank. Dette, ja. Og så de tre andre litt sånn her ting. Nummer to litt sånn her oldies but goldies, som du bør ha sett. Jep, de andre kan man gå litt mer inn på senere. Ja, det kan vi ta og se det. Så da, først Frank sin gullrekke. Ja, ingen spesiell rekkefølge. Alle fem veldig god. Yep. Men vi kan begynne øverst. Der har jeg skrivet Ghost in the Shell. Ghost in the Shell. Det da en anime fra 1995. Ah, det en anime-film? Ja. Det nice, jeg trenger flere anime-filmer på. Den har liksom blitt spilt inn på nytt i Hermetang med hun der, hva heter hun, Black Widow-kjæringa? Scarlett Johansson? Er ikke det hva heter? Jeg er veldig dårlig på skuespillerne. Det er helt, ja, hun som spiller Black Widow, i hvert fall i Marvel-filmerne. Mm-hmm. Hun spiller da en slags filmatisering av den her anime-filmen fra 95. Den kom ut for noen år siden. Mm-hmm. Men det er en sånn futuristisk filmsak hvor du har mennesker og cyborge og ja, litt sånn cyberpunk-vibes, skulle jeg til å si. Ja, cyberpunk som ble så godt tatt imot i Norge. Tenker du på å spille? Ja. Jeg likte det veldig bra. Ja, så det er den. Nummer to. Boys in the Hood. Og bare når jeg går til den selv, så pleier jeg ofte sånn, jeg gjorde et kjapt lite Google-søk, og sånn at den er ikke noe sted å streame, det er bare leie og kjøpe, da er det sånn Google Play og Apple TV, liksom. De typiske stedene som man tar og kjøper filmer på. Ja. Og det er jo, ja, det er dumt at det er mange ting som ikke er tilgjengelige på streaming-server, så. Sånn vil det være, i hvert fall med mye av det jeg har her, tror jeg, som er eldre ting. Men ja, det finnes en Ghost in the Shell TV-serie som ligger på Netflix. Ja. Så er det fra, det er liksom, det er det samme greiene. Samme universet. Er dette The Movie av serien, eller hva er? Dette er den originale, den første. Liksom. Og så er det kommet tre filmer i etterkant. Mm. Som heter også Ghost in the Shell. Med noe undertitlet. The Laughing Man, etter denne 7-11 eller opplegg, jeg husker ikke, jeg har det. Men jeg husker ikke. Og så er det kommet to eller tre tv-serier som spiller på samme. Som er liksom samme universet, samme personene som fyller ut historien. Ja. Ghost in the Shell begynte med liksom at Ghost in the Shell betyr egentlig liksom, kan en maskin ha en sjel? Ja. Som er det liksom da, ghost i skallet, ikke vel? Og så har det liksom bygd på en måte det helt sånn her lite univers, kan du si. Som bygger rundt på dette da med superhackere og fete roboter og store våpen og ja, masse moro. Mm. Fremtidsrettet science fiction. Ja. Hvor, skal vi si, du kan ha personlig cloaking feel, som gjør at du kan springe rundt og være basically usynlig. Ja. Ikke sant? Til ja, fete våpen, skjold og ja, bile, flyvedings, roboter som slåss for det. Er det sci-fi du forklarer om nå, eller filmen? Filmen. Ok. Siden om du, liksom, siden sci-fi vet jo hva jeg er, liksom. Det, ja, men altså, det er jo science fiction. Det er jo fremtid. Altså, ja. Science og fiction. Mm. Ikke sant? Så det er jo, ja. Hva blir norsk ord av science-forskning? Nei, er det ikke det? Liksom siden forskning og fiksjon? Ja. Ja. Forskningsfiksjon? Ja, for så vidt. Ja. Det funker jo, men jeg tviler på om noen bruker den tegnelsen. Ja. Skal vi nok si det her? Jeg har sett forskningsfiksjon Star Wars? Eller, nei, har du sett forskningsfiksjon Stjernekamp? Bare, uff. What? Ja. Ikke si det. Det var en gang, det var en periode de prøvde seg å kalle Star Wars for Stjernekamp. Oi da. Trust me, I was there. It wasn't pretty. Ja, det ble veldig godt tatt imot veltippa. Nei. Neste filmen? Ja, det var, som prøvde å si i sted, Boys in the Hood. Boys med Z.
In the hood? And the hood. And the hood? Ja, boys. B-O-Y-Z. Mm. Bokstaven N. The hood. Yes. Gutta og Robin Hood. Nei. Nei. Med kjente folk som Ice Cube. Mm-hmm. Spiller der. Også han godeste... Hva heter han igjen? Han som spiller Morpheus i Matrix. Lawrence Fishburne. Handler da liksom om en guds oppvekst på Crenshaw i... Ja, hvor ligger Crenshaw da? I New York? Husker ikke det. Jeg ikke så god på den biten. New York. New York. New York. Han kommer alltid noe trøbbel, så han må liksom flytte fra sin mor og bo hos sin far, og han bor da liksom i tjukkeste gjengmiljøet i USA der. Hvor du kruser rundt med lowriders, og noen dealer dop og skyter folk, og følger du oppvaksen da til disse her guttene. Ja, et typisk miljø i USA. Ja. Veldig kjent film. Veldig kjent film. Ja, veldig rart at du ikke har hørt om han da. Ja, men kanskje du er da henger i feil filmkrets. Tror du dette var et seriøst filmprogram? Ja, men det derfor jeg har denne serien. Ja. Det for at jeg skal få fullt filmhull, fordi jeg har veldig mange. Hvis du ikke har sett denne, så er det et filmhull. Mm. Det var derfor jeg startet spillmure nå, for å dekke spillhull. Ja. Liksom, filmklubben er for filmhull. Ja, det er i hvert fall et massivt hull der. Ja. Det har blitt, altså, gitt ut re-releaset flere ganger etter hvert som mediene har utviklet seg fra VHS til DVD, laserdisk, Blu-ray. Det er liksom sånn, det er en klassiker. Jep, jeg ser at han nå til og med er ute på Netflix. Men Netflix kan jo ha en film der den ene dagen, og dagen etterpå er den vekke, så... Ja. Det kan jo fort endre seg. Det har skjedd tidligere i filmklubben at det har forsvunnet i mellom episoder. Da må du bare få opp farta, da må du få sett den. Mm. Veldig viktig. Veldig bra film. Og neste film? Neste film, den er litt spesiell, men den heter Blood In, Blood Out. Blod inn og ut? Ja. Det er jo noe sånn her gjengmiljø-type film. Men da, den her tar for seg litt mer sånn her det meksikanske gjenget i Los Angeles. Mm. Hvor da hele historien dreier seg rundt en kar som har meksikansk mor, men en hvit far. Så han er da hvit i en gjeng med brune, hvis det er lov å si. Men med en gjeng meksikanere, eller? Ja, for det er det meksikansk miljø dette her foregår i, men han er hvit. Men han anser seg selv som meksikansk, ikke sant? Han ja. Liksom har liksom slengen inne, og han er med i en gjeng og ditt og datt. Men han blir liksom alltid dissa da, fordi han er bleik i huden. Men han bør da på en måte kjempe seg opp til topps i dette her gjengmiljøet, fordi han er hvit. Fordi han på en måte da kan, som han sier i filmen, han kan liksom komme inn plasser hvor ikke de kan, på grunn av hudfargen sin, så han bruker det til på en måte sin fordel da, til å... Det høres ikke veldig klokt ut. Jo, ikke det, men det er liksom... Det er med en del kjente fjes i denne filmen, selv om vi ikke var kjent på den tiden der. Han glorifiserer jo en del kriminelle ting, tankskudd, si, men det får det også til på en måte å tenke litt på hvordan ting faktisk foregår. Mm. Mesteparten av filmen foregår jo i fengsel. Ja. Ikke sant? Da får du jo sånne der flotte gjensyn med kjente fjes som Danny Trejo og en del andre fine folk. Billy Bob Thornton som nazist og... Det er en ganske brutal film, men den er ganske lang. Den var nærmere 3 timer, tror jeg den var det. Ja. Det... Så til å være... Den er var det fra 93. Mm. Og 3 timers lang film på 93 var jo mer eller mindre utenkelig. Det er liksom... Først i dag liksom at det er sånn... Det er ikke ofte i dag heller. Ja, det er noen på en måte. Det er noen få liksom. Og da er det liksom selv nå, så anses det liksom... Er ikke det litt for lenge for en film? Ja. Sant? Det er ganske lenge. Ja, og her er du tilbake i 93. Det er ganske lenge siden det. Nesten 30 år. Ja. Ja.
Det ja, dette en film jeg har sett usannsynlig mange ganger. Hvis du prøver det, så kan det hende du må se den mer enn en gang før jeg liksom ta alt innover det. Mm. Fordi han, det mye som skjer. Ja. Ganske mye folk, og ikke nødvendigvis holdt styr på selv, det går ganske tålig greit, men liksom bare for å skjønne alt som foregår, rett og slett. Fordi det er liksom mye backstabbing og deals som foregår, og så mye koselig, altså. Mye koselig, ja. Mm. Så det, det er en av mine absolutt favoritter. Den her har jeg sett usannsynlig mange ganger. Mm. Og din fjerde blir det vel? Det blir min fjerde. Den håper jeg. Den, jeg kunne ikke se den her på lista heller, men jeg håper du kanskje har sett den. Den heter V for Vendetta. V for Vendetta? Ja. Med han Hugo Weaving. Jeg kan ikke huske titelen, men hvis jeg bare tar og ser om... nå dukker Anonymous masker opp. Yes. Har det noe med Anonymous å gjøre, eller? I hele tatt, men Anonymous har nok stjelt litt fra denne filmen. Ok. Hugo, som spiller hovedrollen her, vil dere kanskje huske fra Matrix, Ringenes herre. Hugo Weaving. Han spiller hele denne filmen uten å vise ansiktet sitt. Åh. Oh. Altid bak maska. Interessant. Dette her er jo litt sånn her mørk, dystopisk fremtidssak, hvor på en måte samfunnet har mer eller mindre forfalt. Dette foregår i England. Mm. Hvor det liksom er satt under, hva kalles det? Curfew? Portforbud? Ja, takk. Så han tar ikke lov til å være ute på kvelden, ikke sant? Ja. Din tiltro til regjeringen og sånn, den må være absolutt. Ellers er det en fiende av staten. Ikke sant? Ja. Litt sånn der det der. Mm. Og så er det da vår venn Hugo. Litt sånn korona egentlig, med liksom portforbud og... Ja, bare uten koronaen. Men det er liksom også, verden har liksom gått litt opp i sømmene på grunn av kaos og krig og whatnot. Mm. Og samfunnet er litt sånn nedstengt. Det skal liksom... Ja, ja. Hvordan er det, må man tro? Ja, det er... Jeg lurer på hvordan det er med en nedstengt samfunn. Ja. Vi trodde jo alle nedstengt, men i forhold til hva som foregår her i denne filmen, da, så er det ingenting. Mm. Sant? Du skal ikke ha så veldig mye egne meninger. Du skal liksom gjøre det du skal gjøre, og ikke lage noe føss. Litt sånn så, ja. Det er liksom, folk tenker ikke selv, liksom. Det er de folk tenker og mener, liksom, det de ser på TV hos de populære kanaler hvert ende. Mm. Som da er igjen betalt av staten. Så skal Hugo røske som NRK, altså. Ja, så skal Hugo røske litt opp i dette. Da med på en måte å, skulle si, hacke TV-sendinger og, skulle si, spreng diverse ting i lufta som symboliserer ting. For å prøve å vekke folket da til liksom å gjøre oppgjør mot staten. Men når han da hacker TV-sendinger, hva skjer på en sånn hack på en måte? Det er liksom, det første bildet som dukker opp i var Anonymous når du sa det, liksom. Ja, han tar ikke helt den biten av, vi skal ikke spoile så veldig mye. Ja. Men det involverer noen veldig skarpe kniver, en bombevest, og et faktisk TV-studio som blir tatt til gisle, hvor alle gislene får tredd på seg denne her maska, så ingen skal vite hvem som er hvem. Ja. Og så får han da liksom spilt av beskjeden sin, mens han på en måte... blokkere alle dører og heise og drar alarmer slik at det ikke blir så lett å komme seg inn i huset. Mm. Så er det om å gjort å komme seg vekk etterpå. Ja. Og det skaper komplikasjoner for den andre hovedrolleinnehaveren. Ok. Som er godeste Portman, hvis jeg husker riktig. Natalie? Du heter kanskje der hvis du har slått den opp allerede? Natalie Portman, ja. Ja. Hun regner med du har hørt om. Hun er litt sånn kjent. Nå prøvde jeg liksom, når jeg bare trykket, så fikk jeg bare opp masse, så fikk jeg jo ikke opp noen ting. Så da hvis jeg bare googlet det navnet. Hvorfor er du ikke på IMDb? Alle filmoppslag må gjøres på IMDb. Ja. Noob. Ja, jeg bruker andre tjenester. Jeg har sett hun, ja.
Det regner jeg med. Hmm. Skal vi ta siste? Ja, det kan vi gjøre. Dette er en kultkalkun. Av de sjeldne. En kultkalkun. Altså en lav budsjett. Ja. Ble egentlig en instant klassiker. Og har spånet oppfølgere som ikke var like bra som originalen. Men det er så, sånn. That's Hollywood. Yeah. Den heter Pitch Black. Med vår venn Fast and the Furious Vin Diesel i hovedrollen. Ah. Og den er egentlig veldig kul. Hele konseptet er da vår venn Vin er en form for leiesoldat, leiemorder. Eller bare morder. Det er ikke helt tydelig. Som har tilbringt veldig mye tid i et fengsel uten lys. Så han har fått operert øynene sine, sånn at han på en måte har permanent night vision. Ja. Mer enn 60 feet, eller? Ja, det kan debatteres. Det er i hvert fall uansett. Han springer nesten alltid rundt med sveisebriller, da, så lenge det er dagslys rundt omkring for å ikke bli blendet. Mm. Og så blir han... han har blitt jakta på, tatt til fange av en bounty hunter. Fordi han har vært med masse penger. Så skal jeg da prøve å frakte han til fengsel. Mm. Og så krasjer romskipet i en liten meteorstorm på en øde planet som har 3 soler. Ja. Og det er liksom typisk sånn natt en gang i år, eller hvert tredje år, eller hvert tiende år. Jeg husker ikke helt. Det var noe matte inne der. Er det dag eller sånn tida? Det er dag hele tida, ja. Når sola går ned, så kommer sola opp samtidig. Ikke sant? Alltid dag. Ja, det er bare sånn der, det er på en måte en sånn der, en command block, som bare times at null. Ikke helt, du ser liksom, det står liksom, ja, vi venter liksom på å bevege oss herfra når det blir natt. Så ser jeg liksom at sola går ned, og er majestetisk i horisonten. Og så tenker jeg, så blir det noen som kommer til, men hvorfor blir det ikke noe mørkere? Så ser de bare liksom neste sol kommer opp i, på den andre horisonten. Ja, så RIP med å ta long rest, det funker ikke. Det funker dårlig. Men det er liksom en, det finnes liksom en natt på denne planeten. Og da kommer monsteren ut for å leke. Ja. Tenk litt sånn alien, Starship Troopers-aktig opplegg. Og da er det jo natt, da er det jo Vin Diesels time to shine. Så det er en sånn her, ganske ukjent, men det har blitt en litt sånn her klassiker som har spånet 2 eller 3 oppfølgere. Og en animert serie eller film. Men det er natt, er den like lang som en vanlig natt? Nei, den er ganske lang. Så det er litt sånn som Nord-Norge da, altså liksom. Det er vinter og sommer i Nord-Norge. Ja, kanskje. Du kan vel kanskje kalle det. Ja. Men det er veldig fet film. Til å være så lav budsjett som han er, så har de liksom gjort veldig mange ting riktig. Mm. Så når det begynner å bli mørkt, så begynner naturligvis folk å dø på forskjellig vis. Ja. Nice, nice, nice. Eller, ikke nice at folk dør, men... Jo, very nice. Men da var det jo 5 filmer der. Det var 5 kjappe. Ja, 5 kjappe. Ja. Og da kan vi jo bare ta og avslutte dagens 5 kjappe med et litt visomstor / sitat, eller hva han vil kalle. Again? Ja. Oh my god. Ja. Det er for hver episode, det vet du. Så. For meg. For meg, ja. Ja, ja visst. Jipp. Du kjører jo i fjor, jo. Ja. Ok, men... dette her er jo sånn, mer sånn sitataktig. Men you guys stated before, that time counts. The clock doesn't reset to 0. It unpasses from where you left off. Hæ? Ja. Den gikk over hodet på meg. Jeg er ikke så smart, tydeligvis. Ja. Tydeligvis da. Tydeligvis. Det var leit. Nei, at det er ikke så viktig å gå så veldig inn i detaljen med det. Men at man bygger opp en historikk med folk. Altså, den resettes jo ikke, liksom. Nei, sånn er jeg. Det er jo allerede gjort, så ja. Ja, jeg skjønner. Ja, du skjønner. Skjønner jeg. Da skjønner du. Så bra at du skjønner. Men da er det bare til å si
Takk for at du hørte på, enten du har hørt på Spotify, iTunes, YouTube, hvor enn du liker å høre podcast. Ta sjekk ut linken i beskrivelsen, spesielt disco.nordmedia.no. Og introen og outroen er laget av Katrine. Og da er det bare til å si hjertelig. Da, nå ser du spørrende på meg. Ja, visst. Faen. Skal ikke du si farvel? Nei, jeg skal bare si hjertelig. Ja, da skal jeg si farvel fra Nordre Radio. Radio ja. Nordre. Media. Det var du som skulle si. Media, ja. Media skal du si. Ja.